suspensjon, så har vi jo litt trøbbel. På høyrebekken Haugesund, Klaus Nyokori, ikke tilgjengelig på grunn av skade, heller ingen Julius Eskesen som kan være med å bidra med sin kreativitet på midtbanen, så det viktige brikker borte i laget til Manoharan, der også Nyhammer blir offret i denne kampen da, til fordel for Ludvigsson. Dette er Haugesund som har vært det beste laget nå de siste minuttene. Her kommer Hope igjen. Satser alt, så blåser Frisberg mot Haugesund-spilleren, som også får et gult kort. Neste starter ute på 15-16 meter, kommer fart inn i feltet. Så får Hope beskjed om å skyte, og han ikke denne gangen i Tor Hansen antydning til at han kommer til å blåse. Vikingkapteinen løfter kula helt over til Jasbekk, og avslutninga. Den går rett på Egil Selvik, men nære på for Bjør. Dripic med corneren, bra slått, så Egil Selvik tør ikke noe annet enn å bare bokse den vekk. Sondre Langås, hans første og hittil eneste eliteseriegål. Han ikke så veldig langt unna en reprise her. Konradsen forlenger den til Tonekti. Krusnell kommer ut, Tonekti tar med seg svenske denne gangen. Innlegg bra. Avslutningen i blokka. Bruno Leite over mål. Sjol. Å, den smart. Frem til Sande Svensen. Ikke noe flagg forløpig. Og så overtar Kristiansen, men det blåses utover. Og igjen så mener Tore Hansen at det filming. Sparket, det brukbart slått, det sterkt forsvarsspill også av Bjørsson. Har det i kroppen, god timing, det kommer et skudd, det gjør det, og retningsforandring som sender Haugesund i ledelsen, Sebastian Tonekti. FKH i ledelsen straffer rivalene fra Stavanger, og da eksploderer det på tribunen. Det har vært voldsomt mye vilje i Sebastian Tonekti så langt i dag. Han har ønsket Sidisene. Dripic. Så får vi den duellen igjen med Mikkel Hope, hvor han overlegen. Her det plass for Kristiansen. Avslutning rett på Selvik. Bra bak målet til Egil Selvik nå. Haugesund-supporterne koser seg i striregnet. Hett mot slutten her. Spørsmålet om Viking har en scoring i seg. Nå kan jo Haugesund spille på det. Vi har vært best på hele sesongen i det Bisosa. Får et gult kort i hvitt og blå, som har vært det positive de kan ha. Nyhammer prøver. Ja, det gjør det, og det klart gult kort til Herman Haugen. Som ikke henger med når med de rappe beina sine, 17-åringen. Meies over ena her, rett i ankeren. Ikke fin fra Haugen, som her har los på ballen, tror han, så kommer et siste touch. Det er det som litt skummelt her, og da veldig opps på ikke sette den i muren, så det plutselig blir en ball som spretter helt gæren. Der er portoplaten går litt for høyt. Litt for høyt og litt til side for mål. Det ikke noe sånn halvgæren forsøk det fra siste kort fra bunken, og det en ny debutant. Det Haugesund har masse plass å kontre på. Sebastian Tonekti kan utfordre Stensnes, kan avslutte. Gjør det! På utsida. Unngå den verste flausa i hvert fall, og det fint. Veldig fint, og innlegget bra. Sande Svensen avslutter, og det skal være hjørnespark, ja. Strålende gjort av Niklas Fuglestad ute på kampen. Men ballen detter ned hos Krusnell. Og her Bruno Leite som skyter og tvinger fram en redning fra Østby også. Godt gjort av Bruno Leite. Harald Nilsen Tangen. Og Haugen som vil gjerne ha den ut. Klarer ikke det. Og da det over til
jubel på Haugesund stadion.